Knut Frognes, hva får en opprinnelig østlending til å skrive bok om tvedestrandsdialekta? Ganske tilfeldig hadde en nabo som var kav tvedestrandsk, og jeg begynte for moro skyld å notere noen av de uttrykkene som han kom med, og så ballet det bare på seg etter hvert. Og nå ble det da såpass mange at, ikke bare fra han, men fra flere, blant annet han er en fyr her, så valgte å prøve å gi det ut som en bok. Ja, Goggen Solfjell, du er jo innfødt herfra. Har du noen uttrykk som Knut har tatt med i boka, som du har lyst til å fortelle litt om? Ja, det var jo det vi snakket om i sted, da. Det med å kjulpe, som, det er jo et godt vestlands uttrykk, som er å fiske med blystein langs med bånden etter torsk. I motsetning til det å dåje, som er det du heller gjør ut på havet etter makrell og sånne ting. Det er ikke alt som vet forskjell på. Men det er ikke så mange som bruker disse uttrykkene lenger. Er tvedestrandsdialekta i ferd med å dø ut? Jeg vil gjerne nesten bli redd for at vår generasjon blir den siste tvedestrandsgenerasjonen med dialekten. Jeg er litt redd for det. Kan boka di være med på å holde dialekta levende litt lenger? Helt sikkert. Garantert.